Til jul i fjor så var jeg så heldig å få en veldig fin julegave av Stein. Og det var et kvearkurs. I november så reiste jeg til Telemark, til Rauland, og var på kvearkurs. Der lærte jeg en lokk som het Stattup Tore. Og den handler om at nå er det kort tid igjen til jul. Alle må stå opp, få gjort det siste og bli ferdig. Så lenge